Hallo? Hvem er det du skulle utgi deg for å være? Nei, jeg skulle være en etterretningsagent, ikke sant? Som hadde tilgang på materialet om treårsaken. Den har vært en av Norges mest omtalte straffesaker, og kontroversene rundt den har pågått i over 30 år. Arne Treholt ble dømt for spionasje og ble av mange sett på som en landssviker. Han jobbet i Utenriksdepartementet da han ble arrestert for å ha mottatt penger fra Sovjetunionen og Irak. Men Treholt hevdet hele tiden sin uskyld. Jeg har aldri ved noen anledning røpet opplysninger som går på rikets sikkerhet eller militære hemmeligheter. Ny bok gir nytt håp for Arne Treholt. I 2010 ble Treholt-saken snudd på hodet. En ny bok fikk massiv medieoppmerksomhet. Boka beskylder politiet for å ha forfalsket beviser i Treholt-saken. Og jeg forventer at det er påtalemyndigheten som begjærer denne saken tatt opp igjen. Arne Treholt var også begeistret for boka. Geir Selvik og hans medforfatter har gjort et særdeles godt arbeid. En av bokas forfattere og tidligere redaktør, Geir Selvik Malte Sørensen, hevdet han hadde fått et tips fra en anonym kilde i PST. Den anonyme kilden dannet grunnlaget for boka. Hvorfor vil han ut med dette nå? Han fortalte meg dette i mars 2006. Han fortalte meg det da i håp om at kommisjonen, når de fikk greie på det, skulle se såpass alvorlig på dette her. Men vil han eventuelt la seg avhøre hvis det nå blir en ny sak? Det må han er anonym i boka. Ja, og han kommer nok til å være anonym en god stund til. Han må eventuelt svare på hva han gjør hvis det blir en offentlig granskning her. Men han har valgt å formidle det gjennom meg og gjennom, da videre gjennom Stabel. Ingen fikk vite hvem Geir Selviks anonyme kilde var i 2010. Noen år senere. Geir Selvik hevder nok en gang at han har informasjon som kan hjelpe Arne Treholt og advokat Harald Stabel. Informasjonen stammer denne gangen fra en anonym kilde i Forsvarets etterretningstjeneste. Treholt-stiftelsen betaler penger til Selvik for å jobbe mot denne kilden. Men VG vet at den anonyme kilden i etterretningstjenesten egentlig er en tidligere drapsdømt bruktbilselger. Selvik fikk inn personen som gikk under navnet Gunnar til å late som han var agent. I de følgende telefonsamtalene instruerer Geir Selvik den falske agenten i hvordan Arne Treholt og Harald Stabel skal lures. Han er overgitt, han er advokaten. Hvis du bare hadde sendt en tekstmelding til han. Men husk på at du skriver den på ordentlig norsk, da, så det ikke er noe svenske ord der. Ja, jeg får sette på norsk tastatur. Det var bra du sa, for den står jo på svensk tastatur på æ, ø, å. Ja, ikke sant? Det jeg eventuelt kunne gjort var å sende en tekstmelding ned, og så tar du bare og videre sender den til det nummeret tilbake, hvis du vil det, så slipper du å knote med norsken. Hva mente du nå? At jeg... Jeg kan sende deg en tekstmelding med det innholdet. Send en melding sånn at beklager, men jeg har så mye å gjøre, men jeg lover at mandag tirsdag så ringer jeg. Hvis du sender den på norsk, til deg. Så får han, ja, for at, da kan jeg bare kopiere den og så sende den videre. Da bare videre sender du den rett og slett, og bare pass på da at det er clean for avsendere, da, så det ikke ser helt bongo ut. Ja, nei, altså jeg tar den opp som, jeg kopierer den til et nytt SMS. Så får du den av gårde med en gang hvis du gidder det. Ja, det skal jeg. Hei. Fint, hei. I lydopptakene Vega får tilgang til, hører vi at bruktbilselgeren bruker flere uker på å ta kontakt med Harald Stabel, som blir mer og mer utålmodig. Geir. Harald. Hei, du. Jeg snakket med en tidligere uke, han har ringt deg et par ganger, men da har han ikke kommet igjennom på telefonen din. Men det er antagelig fordi du har vært i retten, så jeg har bedt han prøve å ringe deg etter klokka 4, eller sende deg hvertfall en SMS. Ja, men da vil jeg se at det er spor etter, ikke sant? Jeg ser jo hvem som har ringt. Ja, men han har nok ringt deg, for det har han sagt. Men da har det, om telefonen har vært avslått eller hva den er, det vet jeg ikke, men... Jeg får hele tiden den, så jeg ser alle som... Ja, ok, ja. Mange telefoner har fått inn, men ingen fra han. Men kan ikke jeg prøver å purre på han og få han til å ringe deg, og så skal jeg... Men kan du ikke si fra til meg... Så får du høre noe, eller gjerne. Jo, altså, hvis du ønsker, så har det vært fint å få en samtale.
men du vet at vi må ha et møte rett over påske også for Arne kommer hit i en særen for å ha et møte. Ja, vi må jo bare få til tidspunktet med han Duden. Han? Vi må jo bare få til tidspunktet med vår mann. Ja. Ja, vi ser hva jeg får til. Jeg skal i hvert fall prøve å purre på han igjen med en gang. Ja, flott. Og snakkes vi senere. Ja, ha det. Hei, Geir. Hei du, Hvordan ser du ut i dag? Utover nå? Nei, jeg Men jeg skal få tatt den, og da tar den i kveld så fort jeg hjemme en kort den til han bare. Nydelig. Husk på en annen ting også, hvis han lurer litt på fremdrift og hvor lang tid ting tar og sånn. Ja. Og han kommer jo til, han har jo bedt, han vil ha et møte mellom deg, meg og Treholt, ikke sant? Det helt kokos. Ja. Nei, ja, det kan jo aldri gå av naturlige årsaker. Ja, men det er bare å si til han nå, det er helt uaktuelt. Og ja. Det vil jo for øvrig ville vært livsfarlig, for det er møte en fyr som kanskje noen har en oppsyn også, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Men i tillegg så er det jo bare å si at du er nødt til å gjøre dette på din måte, og hvis de ikke, hvis du skjønner at det drøyer i tid og sånt nå, men hvis de ikke respekterer det, så får vi heller bare kansellere avtalen, og så får de få en penger. Ja. Det er bare å si det hvis de maser. Jo, men det er helt greit å bare si det, for hvis du spiller det kortet ut, så kommer de til å legge seg rolig ned. Må kjøpe seg tid, det er bare det du må gjøre, ikke sant, så vi får på plass det andre. Ja. I flere dager instruerer Geir Selvik den falske agenten om hvordan han skal gå fram for å lure Stabel til å tro at han er en informant med tilgang. Hei, Geir. Skal jeg ringe nå på morgenen, eller ser det suspekt ut bare for at du møter, eller skal love at han ringer denne uka her? Nei, ta ring nå, du. Det er ikke suspekt. Du vet ingenting om det møtet, du. Ja, men det er veldig lurt å gjøre det nå, tror jeg, for da roer han seg ned, så ikke han begynner å surre med å undersøke oss for mye her, og i det hele tatt, ja, you know. Ja, men da står jeg et signal til han, advokaten. Ja, du vet sånn røffelig hva du skal melde om da, ikke sant? Ja, akkurat at det var feil på første, og så har jeg vært og jobbet, og er fortsatt og jobber utendørs, for å si det sånn, ikke sant? Og så kan du også si at du har hørt fra meg, for det er helt naturlig at jeg har spurt deg om at dette med at du skal ha et møte på en måte face to face, ikke sant, eller møte Treholt og advokaten. Du må bare si at det er helt uaktuelt sånn som situasjonen er nå, det vil først være eventuelt etter at du har sluttet. Ja, og ting er på plass. God tid etter at jeg har sluttet også. Ja. Bare si det sånn, og da returnerer du selvfølgelig pengene, sier vi, ikke sant? Bla, bla, bla. Ja. Men det kommer de ikke til å bite på, så det er helt uaktuelt. Ja. Men det er bare greit å si det, for da er det ikke noe mer mas om stress av tid på noen måter, ikke sant? Ja, men det er helt greit. I lydopptakene hører vi at Stabel og Treholt har fått noe informasjon om hvilke beviser den angivelige agenten kunne levere. God morgen, Geir! God morgen, god morgen! Jeg skal få ringt opp på formiddagen, jeg hadde ikke tid, så jeg er straks klar med det jeg skal, så det... Altså, de er avhengige av å få den informasjonen her. Ja. Så det er bare å si at jeg skjønner at dere er utålmodige. Jeg beklager at jeg ikke har tid til å gi, men sånn er min verden. At jeg trenger den tiden jeg kan få. Jeg trenger litt tid innimellom. Det er innimellom tar ting litt lengre tid, fordi dette jo er ikke akkurat er hovedjobben. Nei, og samtidig så har du jo fått noe som du vet da, i apostrof, ikke sant, at jeg sitter med noe også, ikke sant? Ja. Så det er på en måte bare å... tenkte jeg, og også si at hvis de maser noe mer, da, så jeg bare si at det nytter ikke noe. Dere må gi meg den tiden her, men hvis dere er redde for at dette ikke er noe som det bør være, så kan jeg returnere pengene, og så snakker vi ikke noe mer om det. At dette er maileren og skjønner opp om et møte, hvor du skulle kunne, hvor du og jeg og Treholt skulle ha et møte. Vi fikk opplyst at det var en kilde som var ansatt i Forsvarets etterretningstjeneste, og som kunne bidra i saken. Nei, jeg er skuffet og lei meg. Vi får også tak i den falske agenten og bruktbilselgeren. Med Geir Selvik svarer han slik. Jeg skjønte at dette er helt på godt norsk, helt inn i helvete feil hva han holder på med. Jeg angrer så mye på at jeg helt tatt involverte meg med den fyren, det sier jeg helt ærlig. Vi møter også Treholt i Moskva for en prat om de nye avsløringene. Jeg synes det er trist at en person som da jeg og mange andre har oppfattet som en etterrett
ordentlig og hardt arbeidende journalist da har gitt seg ut i det ulende som han her har gjort. Det som er et spørsmål her er jo den kilden som da Selvik opererer med i boka, den kan jo stille spørsmålstegn ved.